Ja, god sabbat alle sammen. Koselig å se dere. Og da får vi håpe at budskapet er like koselig. Vi ser om vi får teksten på veggen. Ja, er det et koselig budskap? Satans plan og desperate forsøk. Når det dreier seg om krigføring, så er dette her et godt budskap. For det kommer en spion med gode nyheter. Vi vet noe nå om fienden. Vi vet noe nå. Hvordan vi kan forberede oss. Hvordan vi kan te oss. Sånn at fienden ikke får makt over oss. Så ja, det er et godt budskap. Og vi skal konkludere godt for å si det sånn, så det bør ikke være veldig redde. Altså. La oss åpne med en bønn. Himmelske Far, vi takker deg for at du har åpenbart de onde planene som djevelen har, sånn at vi kan ta oss i akt, ta oss i vare og følge deg. Må du lede oss nå, gi oss av din hellige ånd, og Gud, må du beskytte oss mot fiendens angrep. Vi legger våre liv, vi legger denne stunden trygt i dine hender, i Jesu navn. Amen. Skriver vi på den, så hjelper det. Vi har flere steder i Bibelen opplysninger om hva Satan prøver på. Og de mest kjente stedene skal vi innom, det er Esekiel 28 og Jesaja 14. Og vi skal prøve å lese og ta ut detaljer som kan hjelpe oss, så vi ikke, som vi sier på norsk, går på limpinnen. For det er fullt mulig. Det er fullt mulig å bli lurt av djevelen. Hvis vi ser Eva, i hvilken tilstand var Eva når hun ble lurt? Hadde hun noen skavanker og noen feil og noen problemer? Nei, det nærmeste problemet må være at hun hadde gått litt langt bort fra sin ektemann. Det må ikke vi gjøre. Vår ektemann er Kristus. Det står om Satans liv og fall i Esekiel 28. Dette er kongen av Tyrus. Men kongen av Tyrus blir her brukt som et bilde på djevelen og djevelens eskepader i himmelen. Herrens ord kom til meg, og det lød så, sier Esekiel. Menneske, stem i en klagesang over kongen av Tyrus og si til ham, så sier Herren Gud. Du var fullkommenhetens seil. Det tror jeg ingen har brukt om kongen av Tyrus noen gang, annet enn her, så vi tror at dette er bildet videre. Du var fullkommenhetens seil, full av visdom og skjønnhet. Du bodde i Eden, Guds hage, og var dekket av alle slags edelstener. Rubin, topas, diamant, krysolitt, karneol og jade, safir, turkis og smaragd. Dine håndtrommer og smykker var innlagt med gull. De ble gjort stand den dagen du ble født. Eller skapt. Jeg gjorde deg til en strålende og vernende kjerub. Du var på det hellige gudefjell og vandret mellom funklende steiner. Hvis dette er en beskrivelse av djevelen, hvordan var han? Fullkommenhetens seil, full av visdom og skjønnhet. Bodde i Eden, altså bor i Guds hage, var dekket med alle slags kostbare og vakre ting, stener. Ting er innlagt med gull, og han var en strålende og vernende kjerub. Forutsetningene er de beste. Det er ikke sånn at Gud har holdt noe tilbake her. Forutsetningene er de beste. Du var på det hellige gudefjell, du vandret mellom funklende stener. Fra den dagen du ble født var du hel i din ferd, inntil det ble funnet urett hos deg. Din store handel førte med seg at du ble fylt av vold og begynte å synde. Da støtte jeg deg bort fra gudefjellet og gjorde ende på deg. Du vernende kjerub mellom de funklende steiner. Din skjønnhet gjorde deg hovmodig. Og fordi du var så strålende, forspilte du din visdom. Da kastet jeg deg til jorden og overga deg til konger, så de kunne se på deg med skadefryd. Så det Esekiel sier her om djevelen, skal vi bare kort oppsummere. Satan var altså en fullkommen
og skapt kjerub eller en engel. Kjerub på en måte en engletype da, hvis vi skal dele englene inn i typer. Han var full av skjønnhet og visdom. Han fikk vandre på Gudefjellet og være i Guds nærhet. Høres det fint ut? Det sånn vi alle ønsker å ha det. Og sånn hadde altså Lucifer det, eller Satan det. Hans skjønnhet gjorde at han etter hvert trodde han var noe i seg selv. Og det et problem. For hvem var det som hadde skapt ham? Det var Gud. Hvem var det som hadde gitt ham alt han eide og hadde og var? Det var Gud. Og så plutselig så blir hans skjønnhet, hans visdom, det blir hans. Det mitt. Kanskje jeg mangler noe. Han går i opprør mot Gud som hadde skapt ham fullkommen. Og Gud tar ikke livet av Lucifer da Lucifer faller. Legg merke til det. Gud tar ikke livet av Lucifer i det øyeblikk han faller. Han gjør ikke det. Gud kaster ham ut av himmelen og ned på jorden som det står. Vi finner noe av det samme i Jesaja 14, og vi skal lese litt her også. Der står det, «Åh, at du er falt fra himmelen, du morgenstjerne, morgenrødens sønn.» Morgenstjerne. Er det noen stjerne du ser stå opp hver morgen? Sola? Ok. Er sola en stjerne? Nei. Jo. Hæ? Sola er stjerner. Eller vi kan si det sånn, alle stjernene vi ser, det soler. Så de er varme, det helt riktig, men vi kjenner ikke den varmen. Vi kjenner varmen fra sola. Hver morgen så står sola opp. Og denne morgenstjernen blir kalt her nå morgenrødens sønn. Står det videre. At du er slengt til jorden, du som seiret over folkeslag. Det var du som sa med deg selv, til himmelen vil jeg stige opp. Høyt over Guds stjerner reiser jeg min trone. Jeg tar plass på Tingfjellet lengst i nord. Jeg vil stige opp over de høye skyer og gjøre meg lik den høyeste. Hvor mange ganger kan du telle jeg og meg her? Og dette et skapt individ. Jeg vil, jeg vil, jeg vil. Det dreier seg om meg. Så vi kan se at Dev sa at han hadde problemet, var selve. Han ville noe. Han ville ha noe Gud ikke hadde gitt ham. Så fortsetter Gud. Nei, til dødsriket du støtt ned, lengst ned i den dype hulen. Vi tar med noen detaljer, for jeg elsker små detaljer som kan gi oss litt sånn, aha. Og det står at jeg vil sette meg opp på Tingfjellet i nord, på engelsk da. And I will sit upon the mount of congregation in the uttermost parts of the north. Mount of the congregation det oversatt med på engelsk. Altså forsamlingens fjell. Tingfjellet på norsk. Fjellet hvor de samles, eller fjellet hvor man kommer sammen. Sammenkomstens fjell. Et annet ord vi bruker for congregation på norsk, det menighet. Så menigheten, menighetens fjell, der hvor menigheten samles, kan være en mulig måte å forstå det på. Der vil Satan sette sin trone i nord. Vi tar med litt mer opplysninger her. I salme 48 står det, «Stor Herren, høyt han lovet i vår Guds by, på hans hellige fjell. Det reiser seg fagert en fryd for hele jorden, Sionfjellet, lengst i nord, den store konges by.» Så hvis djevelen vil sette sin trone på Tingfjellet i nord, lengst i nord, hvilket fjell det da, symbolsk sett her? Det Sion. Og hvem det som på en måte kalles eieren av Sion? Legg merke til parallellen i salme 48. Stor Herren, høyt han lovet i vår Guds by. Hva det som Guds by? Kaller vi Jerusalem. På hans hellige fjell, hva hans hellige fjell? Kaller vi Sion. Det reiser seg fagert, en fryd for hele jorden. Sionfjellet lengst i nord, den store konges by, Jerusalem.
Det er på en måte synonyme begreper som blir knyttet sammen her for å gi oss litt innsikt. Jesaja 24. Da skal månen blyges og solen skjemmes, for Herren allers Gud, han er konge på Sionfjellet og i Jerusalem, og viser sin herlighet for sine eldste. Så Sion og Jerusalem knyttes sammen. Vi bare tar med oss det videre. Sion er betegnelsen på Guds hus, eller helligdommen, eller menigheten også. Salme 2,6. Det er jeg som har innsatt min konge på Sion, mitt hellige fjell. Så Guds hellige fjell, det er Sion. Syng for Herren, han som bor på Sion, kunngjør hans storverk blant folkene. Salme 14. Og om det ville komme frelse for Israel fra Sion, når Herren vender lagnaden for sitt folk, skal Jakob juble og Israel glede seg. Salme 20. Måtte han sende hjelp fra helligdommen og gi deg støtte fra Sion. Hvis vi ser de parallelle begrepene her, så knyttes Sion, Jerusalem, Guds by, helligdommen, alle disse begrepene knyttes sammen. Hvor er det Satan vil sette sin trone? I helligdommen, i Jerusalem, på Sion, i menigheten. De samme begrepene finner vi igjen. Salme 76. I Salem er hans hytte reist, på Sion står hans bolig. Så hvem er det som bor på Sion? Det er Gud. Hans bolig er reist. Måtte han sende hjelp fra helligdommen, altså Guds bolig. I Jesaja 2 sier det sånn. Mange folk drar av sted og sier, kom, la oss gå opp til Herrens fjell, til Jakobs Guds hus, så han kan lære oss sine veier, og vi kan ferdes på hans stier. Det er et godt valg å si, ikke sant? Kom, la oss gå opp til Herrens hus, vi må lære av ham. For Herrens lov skal gå ut fra Sion, Herrens ord fra Jerusalem. Nå gnir jeg det inn her, men Jerusalem og Sion blir synonyme begreper. Der skal Herrens lov gå ut, Herrens ord. Hebreerne 12. Nei, dere er kommet til fjellet Sion, til den levende Guds by, det himmelske Jerusalem. Til 10.000 av engler til en høytidssamling. Så her tar vi steget opp fra et sted i Midtøsten, et fjell i Midtøsten, over på noe himmelsk. Det himmelske Jerusalem. Jeremia 17. En herlig trone, opphøyet fra den første tid, er stedet hvor vår helligdom står. Hvor er det helligdommen sto hen? Jerusalem. Sion. Der hvor Gud bor, der hvor han er sammen med menneskene. Jesus er konge på Sion, på Herrens hellige fjell. Herrens bolig er på Sion. Han bor midt iblant sitt folk, når de er lydige, vel å merke. For vi ser i Gamle Testamentet flere ganger Gud sier, jeg måtte gå bort fra min helligdom, jeg måtte forlate mitt folk. De ville ikke høre. Frelse utgår fra Sion, leste vi. Hjelpen kommer ifra helligdommen eller fra Sion. Herrens lov og ord utgår fra Sion, Jerusalem. Sion, Jerusalem, Herrens fjell, er et uttrykk for det himmelske Jerusalem. Vi bør ikke begynne å finne fram flybillettene og tenke at vi må dit, nederst i Midtøsten et sted. Det er det himmelske det dreier seg om. Sion er stedet hvor Guds helligdom står, som også er Guds trone. Så hva er det Satan prøver på? Sette seg der hvor Gud vil bo, altså hvor Gud bor. Han vil ha Guds plass. Vi tar med en liten detalj til, som også hjelper oss å forstå litt mer. I 2. Mosebok 40 så står det noe om innredningen, dekorasjonene, de praktiske elementene i helligdomstjenesten. Så satte han bordet i sammenkomstens telt, ved den nordre vegg av tabernakelet, utenfor forhenget, og da er det forhenget til det aller helligste, og la brødene i rad på det for Herrens åsyn, slik som Herren hadde befalt ham. Hva er det som står nord i helligdommen? Ifølge den teksten her. Et bord med brød på, vi kaller det skuebrødsbordet. Hvor er det Satan ønsker å sette sin trone? Han ønsker å ta over skuebrødsbordet. Lengst i nord.
Skal vi se bildet her, som jeg har brukt mange ganger før, og sikkert kommer til å bruke mange ganger til. Hvis dere ser midt i bildet, så er det to røde rundinger. Det ser ut som en ugle som ser gjennom en brevsprekk. Det er ovenifra et bord med to stabler av brød. Seks brød i hver stabel, det er 12 brød til sammen. Det kalles skuebrødsbordet. Og det står helt nord, for vi ser dette i retning nord opp, syd ned, øst til høyre, vest til venstre. Skuebrødsbordet er det nordligste elementet i helligdomstjenesten. Hva er det disse brødene symboliserer? Johannes 6, og det er Jesus som sier, «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste.» Hvem sin posisjon er det djevelen ønsker ifølge den teksten her? Han ønsker Jesu plass og posisjon på Sion, i menigheten, i Jerusalem, som konge, og så videre. Jesus sier i Johannes 6, 51, «Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Den som spiser av dette brød skal leve til evig tid, og det brød jeg vil gi er mitt legeme som jeg gir til liv for verden.» Så Jesus, han er det brødet vi spiser under nattverden. Det brødet som blir gitt til liv for oss, han døde for å gi oss liv. 5. Mosebok 8, «Han ydmyket deg og lot deg sulte, så ga han deg manna, en mat som hverken du eller dine fedre kjente til. Slik ville han la deg forstå at mennesket ikke lever bare av brød, men av hvert ord som kommer ut fra Herrens munn.» Så hva er det disse skuebrødene er et symbol på? Jesus, Guds ord, det Gud åpenbarer, også hans lov. Så skuebrødsbordet i nord, i det hellige, det er et bilde på Guds trone, der Gud er. Vi skal se litt detaljer på det etterpå. Skuebrødene, hva skulle man gjøre med de? 6 dager i uka skulle de ses på. Den 7. dagen skulle de spises av den som var innvidd av presten og hans familie. Og tradisjonen sier at for å være helt sikker på at det alltid lå 12 brød der, så var det nye brød som var bakt til sabbaten. De lirker de inn på siden av de andre, så det et øyeblikk er 24 brød der, før de tar bort 12. For å være helt sikker på at det skulle aldri mangle brød på skuebrødsbordet. Det er sånn tradisjonen sier. Jeg vet ikke hvordan de gjorde det. Jeg har ikke vært i stedet. Skuebrødene representerer Jesus, eller Guds ord, Bibelen, Guds åpenbaring av rettferdighet, norm, liv og frelse. Det er jo det Jesus kom for å vise oss, ikke sant? Hvem Gud var, at Gud var rettferdig. Den normen Gud har, det var den Jesus levde ut. Det var Jesu liv som var normen, og som ble vist i Bibelen. Så disse skuebrødene representerer mye. Det var 12 brød for 12 stammer. Og ordet, eller tallet 12 går igjen i Bibelen flere steder. Hvor mange disipler var det? 11. Og en til? Nei, det var 12 disipler. Legg merke til Matteus 19, og så bare ha det i tanke som vi har snakket om. Jesus sier, «Sannelig, jeg sier dere, når verden skal fødes på ny, og menneskesønnen sitter på tronen i sin herlighet, er det før eller etter Jesu andre komme?» Det må være etter, når Jesus sitter på tronen i sin herlighet. «Da skal også dere som har fulgt meg sitte på 12 troner og dømme Israels 12 stammer.» Er det bare de 12 kjødelige stammene som skal dømmes? 12 er det på en måte en beskrivelse av Guds folk, eller de som er Guds menighet. Det er ikke bare de som skal dømmes da, og da skal alle dømmes, men de som tilhører Gud, som er Guds folk, de blir frikjent i dommen. Men her er det altså 12 troner når menneskesønnen sitter på sin trone. Det er en tilknytning til dette skuebrødsbordet, som er et bilde på Jesu trone, eller Guds trone.
1. Korinterne 6 sier det sånn: «Vet dere ikke at de hellige skal dømme verden, og dersom verden skal dømmes av dere, er dere da ikke i stand til å dømme i småsaker?» Så vi som kristne, vi som troende, vi skal være med i denne dommen. Bare et lite tillegg. Når det står at Satan vil ta plass på Tingfjellet i nord, vi bare oppsummerer kort. Han vil ha Jesu posisjon som lovgiver og dommer. Jesus skulle sitte på sin trone, disiplene på en måte, altså de troende på 12 troner, og dømme sammen med Jesus. Djevelen vil ha Jesu makt som konge på Sion, over menigheten. Han vil ha tilbedelse og ære. Det er det det dreier seg om å være Gud. Han vil selv ta seg en posisjon, altså gi seg selv et mandat og en plass som Gud ikke har gitt ham. Det er en liten oppvekker til oss. Er det ting vi lengter etter som ikke Gud har gitt oss? Kanskje det er noe Gud har forbeholdt andre, og ikke meg? La Gud avgjøre det. Han vil ta plass på Guds trone. Han mener han er verdig i seg selv. Og Guds trone er plassert og representert i helligdommen. Veldig kort oppsummering av de tekstene vi har sett på nå. Det vi leser om i Bibelen er om en figur som kalles antikrist, eller den lovløse. Og det er veldig enkelt å se hvem den lovløse, eller hvem antikrist, jobber for. For du ser han prøver på akkurat det samme som det djevelen driver med i Jesaja 14 og Esekiel 28. 2. Tessalonikerbrev 2 sier det sånn: «La ingen bedra dere på noe vis.» Det er lurt. «La deg ikke lure. For først må frafallet komme, og den lovløse komme til syne, han som ender i fortapelse.» Og her snakker han om den lovløse. «Han er den som står imot og opphøyer seg mot alt som tilbes og kalles Gud.» Høres det ut som djevelens plan i Jesaja 14? «Ja, han tar sete i Guds tempel og gjør seg selv til Gud.» Dette er om antikrist. Og antikrist er ikke djevelen, men han løper djevelens æren. Og han representerer. Har det skjedd i dag? Er det noen som har opphøyet seg, som ønsker tilbedelse og kaller seg selv Gud, og tar sete i Guds tempel? Ja, faktisk. Det har skjedd. Du finner religiøse systemer i dag hvor det står rett ut. Hvor en ypperste prest, en som setter seg på toppen, i kraft av sitt eget mandat, ønsker tilbedelse, ære og kaller seg selv for Gud. Så systemet finner vi. Det har skjedd. Antikrist er åpenbart. Antikrist står det noe om i Daniel 7 også, eller den lovløse. Det står i Daniel 7:25. Han skal tale mot den høyeste og fare hardt fram mot den høyestes hellige. Så denne antikristfiguren som løper djevelens æren, han skal være aggressiv mot de hellige. Han skal sette seg for å forandre tider og lover, og de hellige skal overgis i hans makt en tid og tider og en halv tid. Så tok jeg med 1930-oversettelsen. Det står han skal tale ord mot den høyeste og undertrykke den høyestes hellige. Han skal tenke på å forandre hellige tider og lov. Står det der. Er det noen som vet hva hellig tid er? Vi er i hellig tid nå. Sabbaten er hellig tid. Er det noen som skal sette seg fore tenke på å forandre på sabbaten og Guds lov? Det må jo være voldsomt til ambisjoner. Og de skal gis i hans hånd, de hellige altså, en tid, tider og en halv tid. La meg ta med et syn som Ellen White hadde om Jesus og helligdommen. Og noen vil si at dette her er tatt helt ut av løse lufta. Det synet har ingen tilknytning til Bibelen. Men prøv å følge med litt i det synet. Og tenk på de tingene og de versene vi har lest. Hva som er djevelens agenda. Hva han ønsker. Hun sier: «Jeg så Faderen reise seg fra tronen.» Altså Gud sitter på en trone. Fader, Gud Fader. «Og i en flammende vogn gå inn i det aller helligste innenfor forhenget og sette seg ned.» Hvor er han når han da reiser seg opp? Da er han i det hellige.
reiser seg opp, en flammende vogn, inn i det aller helligste, og setter seg ned igjen. Da reiste Jesus seg fra tronen, altså i det hellige, og de fleste av dem som var bøyd sto opp sammen med ham. Jeg så ikke en lysstråle gå fra Jesus til den uforsiktige folkemengden etter at han sto opp, og de ble liggende i fullkomment mørke. De som sto opp da Jesus gjorde det, holdt blikket festet på ham da han forlot tronen og førte dem ut et stykke. Så løftet Jesus sin høyre arm, og vi hørte hans vakre stemme si, «Vent her, jeg går til min far for å motta riket, hold klærne dine plettfrie, og om en liten stund vil jeg vende tilbake fra bryllupet og ta deg til meg.» Så kom en overskyet vogn med hjul som flammende ild, omgitt av engler, dit Jesus var. Jesus steg inn i vognen og ble båret til det aller helligste. Og igjen bekrefter vi, Jesus er altså i det hellige når dette skjer, og han blir båret til det aller helligste, hvor Faderen satt. Der så jeg Jesus, en stor ypperste prest, stå foran Faderen. På kanten av klærne hans var det en bjelle og et granateple, en bjelle og et granateple. De som sto opp sammen med Jesus ville sende opp sin tro til ham i det helligste og be, «Min far, gi oss din ånd.» Og da skulle Jesus blåse den hellige ånd over dem. I den pusten var lys, kraft og mye kjærlighet, glede og fred. Jeg snudde meg for å se på de som fortsatt var bøyd for tronen. De visste ikke at Jesus hadde forlatt den. Satan så ut til å være ved tronen og prøve å fortsette Guds verk. Jeg så dem se opp til tronen og be, «Far, gi oss din ånd.» Satan ville da blåse en vanhellig innflytelse over dem, i den var det lys og mye kraft, men ingen søt kjærlighet, glede og fred. Satans formål var å holde dem bedratt og trekke tilbake og forføre Guds barn. Er det et alvorlig syn? Det er alvorlige ord. Stemmer det overens med hva vi leste, hva Satan prøver å få til? Han vil ta Jesu plass i tilbedelsen. «Ta deg vare», leste vi i 2. Tessalonike brev. «La deg ikke lure.» Jesus begynner i Matteus 24. Når disiplene spør, så sier Jesus, «Ikke bli ført vill, la dere ikke føre vill.» Her er det mulig å bli ført vill, for det dreier seg om tilbedelse. Er det mulig å tro at man tilber Gud? Og så tilber man altså djevelen. Ifølge det synet her, så kan det se sånn ut. Ifølge Jesaja 14, så kan det se ut som det er det djevelen prøver på. Gud flytter seg fra sin trone i det hellige til det aller helligste. Det er en kort oppsummering. Jesus går fra det hellige til det aller helligste, og da snakker vi om tjenestemessig. Vi må huske på det. Jesus har en tjeneste å gjøre. Han kom hit som Guds lam. Han reiser til himmelen som ypperste prest. Og så fortsetter han som ypperste prest i det aller helligste. Altså, han har forskjellige tjenestetider han gjør ting. De troende følger Jesus der hvor han til enhver tid er. Altså, de hadde blikket festet på Jesus, som Hebreerbrevet ber oss om. Satan forsøker å ta Jesu plass, eller troende i det hellige, som nå er forlatt. Jesu plass, altså vaskebrødsbordet, symbol på Jesus som brød eller ordet. Satan ønsker å forandre Guds ord og forståelsen av det, og gjøre det effektløst for en synder som trenger hjelp, altså en synder som trenger hjelp fra Sion. Er det ikke det Satan vil? At du ikke skal ta imot Jesus. At du ikke skal gjøre det Jesus vil. Han prøver å vri og vrenge på det, sånn at du blir lurt. Noen troende tror de tilber Jesus i det hellige, men gjør det ikke. Jeg har tatt med en liten tekst fra noen som kaller seg åndelige. De er spiritualister. Og dette er hva de sier om hva de tror. La deg ikke føre vill, vil jeg si. Spiritualisme er troen på at vi alle er ånder som lever et evig liv. Som ånder blir vi inkarnert på jorden for å lære noe i vår åndelige utvikling. For hvert liv vi er på jorden har vi en lærdom som vi må lære. Generelt er disse lærdommene av emosjonell karakter, slik som for eksempel toleranse, tilgivelse, kjærlighet og styrke. Høres flott ut, vet du. Målet med å lære dette er at vi skal bli bedre som ånder og komme nærmere Gud.
tidligere så ble spiritualister kalt spiritister. Og de tilba altså djevelen. Her står det at de tilber Gud. Gud, som også kan bli kalt kilden, den store hvite ånd eller andre navn, er den samme Gud som du kan finne i andre religioner. Spiritualister tror ikke på noen Satan eller djevel som sitter og pønsker ut djevelskap eller styrer en underverden. Lever du et dårlig liv, er kriminell eller på en eller annen måte har skadet andre, vil du likevel komme over til den andre siden som alle andre. Helvete eksisterer ikke. Er det mulig å la seg føre vill her? Djevelen eksisterer ikke. All den ondskapen som skjer i verden, hvem er det som står bak den da? Gud. Jo da, du kan sikkert gjøre noe ondt i livet, men slapp av. Alle kommer til samme sted. Vi får være sammen med Gud. Hvem er det som er Gud i det tilfellet her? Det er han som har ranet til seg en plass på skubrødsbordet. Han må vi holde oss unna. Han må vi være forsiktige med. Skubrødsbordet har fortsatt sin betydning. Vi har ordet, vi har Jesus, men det er en som prøver å ta Jesus sin plass. Vi tror at Satan er en reell skapning som arbeider for å ødelegge mennesker og menneskers frelse. Hans største ønske er å bli æret som Gud. Han ønsker plass på Guds trone. Han ønsker å sette seg selv opp som en Gud. Han vil forandre Guds lov og tid, altså vi snakket om hviledag, sabbat her, og standard. Han vil forsøke å få mennesker til å adlyde ham og hans ord fremfor Gud og Guds ord. Og Satan som et skapt individ vil ha tilbedelse på en annen dag enn det Gud ber deg om. For Gud sier at den syvende dag. Og da er det litt pussig at han blir kalt morgenstjernen og morgenrødens sønn. Knyttes opp til sola her og soltilbedelsen. Hvilken forandring er det djevelen har prøvd å få til, som vi leste om, forandre tider og lov? Her har jeg tatt de fire første budene, rett ut fra andre Mosebok. 20. Du skal ikke ha andre guder enn meg, det er det første bud. Andre bud, du skal ikke lage deg noe gudebilde, eller noe slags bilde av det som er oppe i himmelen, nede på jorden, og så videre, og du skal ikke tilbe dem. Tredje bud, du skal ikke misbruke Herren i Guds navn, for Herren lar ikke den som misbruker hans navn være skyldfri. Kom hviledagen i hu, er det fjerde bud, så du holder den hellig. Og så står det videre, 6 dager skal du arbeide og gjøre din gjerning, men den syvende dagen er sabbat for Herren din Gud. Da skal du ikke gjøre noe arbeid. Så kan man hvile hvilken som helst syvende dag og forandre litt på ting. Ikke følge den teksten her, så står det den syvende dag. Og i følge alle kalendere som ikke er forandret, så er det sabbaten, lørdagen. Så gikk jeg prøvde å finne i katekismen hva det står der. Første bud er, du skal ikke ha andre guder enn meg. Det ser likt ut. Andre bud, du skal ikke misbruke Guds navn. Og da manglet jeg plutselig det andre bud, for her var det tredje bud ifølge 2. Mosebok 20. Tredje bud, du skal holde hviledagen hellig. Som i 2. Mosebok og 5. Mosebok er det fjerde bud. Så er det ett bud borte. Men i katekismen står det fortsatt 10 bud. Så de har altså splittet det siste budet for å få 10 igjen. Men det med å tilbe gudebilder er ikke der. Og noen sier det er bare hvordan du står det, for det står ikke første, andre, tredje, tiende bud i 2. Mosebok og 5. Mosebok. Men la meg ta deg med på en liten reise til Esekiel, og så se her hva det dreier seg om. Esekiel har et syn i Esekiel 8, og så har jeg tatt med de 4 første og eneste frafallene som står her, og prøv å legge merke til hvilke frafall det dreier seg om, hvilke bud som blir brutt. Esekiel 8,5. Han sa til meg, menneske, løft blikket mot øst. Løft blikket mot nord, står det. Da løftet jeg blikket og så mot nord. Jeg fikk øye på gudebildet, altså et avgudsbilde, som vakte Herrens harme. Nord for alteporten, nær inngangen. Ok? Vers 10. Da jeg kom inn, altså han har brutt seg gjennom veggen her, han får beskjed om å finne neste avskyelighet som skjer. Da fikk jeg øye på alle slags stygge bilder av kryp og fe og alle Israels avguder som var risset inn rundt omkring på veggene. Foran dem sto 70 menn av Israels eldste,
Og midt iblant dem sto Jaasania, Shafans sønn, og hver av dem hadde en røkelsesskål i hånden, og en duft steg opp fra røkelsesskyen. Røkelse er et symbol på bønn. Så hva er det de gjør her? De tilber avguder i det skjulte. Vers 14. Så tok han meg med bort til inngangen av den porten som fører inn i Herrens hus på nordsiden. Der satt kvinnene og gråt over Tammuz, en avgud. En skikkelse som de hevdet døde på høsten, sto opp igjen på våren. En fruktbarhetsgud. Du kan tenke deg at de ritualene som var knyttet til det, var ikke bibelsk forankret. Det var hor og avguderi. Vers 16. Fjerde, så førte han meg til det indre forgården i Herrens hus, og der ved inngangen til Herrens tempel, mellom forhallen og alteret, sto omkring 25 menn med ryggen mot Herrens tempel og ansiktet vendt mot øst. De bøyde seg mot øst og tilba solen. Så her er det altså fire frafall. En, de setter opp et avgudsbilde i tempelet. Det er å ha andre guder. De bryter det første bud. Så tilber de bilder og gjenstander og skapte ting i det skjulte. Det er det andre frafallet, og det er også det andre budet de bryter. Tredje budet, altså de gråter over Tammuz. De fyller altså sensualismen, estetikken, føleriet, sansene, og det er å bryte med Guds karakter. Det står at Gud er kjærlighet, men kjærlighet er ikke det samme som sensualisme. Sensualisme er menneskenes føleri. Ifølge Bibelen så er Guds kjærlighet et prinsipp og en karakterholdning som ikke endrer seg. Og det fjerde budet, de tilber sola mot soloppgangen i øst, og så snur de ryggen til tempelet og Gud. Hvilken dag var det de tilba sola på? Soldagen, eller Sunday. Så her ser vi altså fire frafall, suksessive frafall som Ezekiel får se, og de bryter altså det første, det andre, det tredje og det fjerde bud. De bryter alle budene som har med dems forhold til Gud å gjøre. Og da kan du bare gjette hvordan det går med de seks siste. De ryker glatt. Da er det ikke noe som heter min og din hustru, det er ikke noe som heter min og dine penger. Jeg tar det jeg vil, jeg gjør det jeg vil, fordi jeg føler for det. Guds lov og bud, det er det som er kjærlighet. 5. Mosebok 7. Så vit da at Herren din Gud, han er Gud, den trofaste Gud, som holder fast ved sin pakt og sin miskunn i tusen ledd mot dem som, hva for noe? Elsker han og holder hans bud. Så Guds pakt er basert på kjærlighetsforhold og lydighet, holder hans bud. Romerne 13. Den som har kjærlighet gjør ikke noe vondt mot sin neste. Derfor er kjærligheten oppfyllelsen av loven. Kjærlighet er oppfyllelsen av loven. Når vi leser i Nytestamentet om at lovløsheten øker, hva er det som da skjer? Kjærligheten blir kald. De står altså i et forhold. Johannes 14. Den som har mine bud og holder dem, han er det som elsker meg, sier Jesus. Den som har mine bud og ikke holder dem, elsker altså ikke. Johannes 14 videre. Den som elsker meg, svarer Jesus, vil holde fast på mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme til ham og ta bolig hos ham. Guds bolig er på Sion, i Ny-Jerusalem, menigheten, i hvert enkelt hjerte. Den som ikke elsker meg, holder ikke fast på mine ord, sier Jesus. 1. Johannes brev, Johannes som var kjærlighetens disippel, sier det sånn. Slik viser det seg hvem som er Guds barn og hvem som er djevelens barn. Så djevelen har barn. Den som ikke lever rett og ikke elsker sin bror, han er ikke av Gud. Mine kjære, la oss elske hverandre, for kjærligheten er fra Gud, og den som elsker er født av Gud og kjenner Gud. Og dette er det bud vi har fra ham, den som elsker Gud, må også elske sin bror. Den som elsker Gud, forholdet mellom de fire første budene og oss, må elske sin bror. Det er de siste seks budene. De henger sammen. Hvordan kan vi da unngå falsk tilbedelse? For det må jo være noe av poenget. Vi ønsker ikke falsk tilbedelse.
Vi må følge det lyset vi har fått åpenbart fra Gud. Veldig enkelt. Den hellige ånd vil lede oss i tråd med Bibelen, hvis vi lar oss lede. For det er mulig å si nei. Vi er ikke ansvarlige for lys vi ikke har fått åpenbart. Husk på det. Så det er mange mennesker som noen vil finne på å si, de tilber djevelen. Vent litt. Det er ikke sikkert de har fått det lyset du har fått, eller jeg har fått. Derfor må vi være veldig forsiktige med å peke. Så vi er ikke ansvarlige for lys vi ikke har fått åpenbart. Men vi er ansvarlige for det lyset vi har mottatt, og vi er ansvarlige for å dele det med andre. Det er et viktig poeng. De som mottar lys, men forkaster det, vil få problemer med nytt lys. Det er som å ta på seg mørke solbriller, og så gå ut i sola, og så åpne opp. Du blir blenda. Lys mottar vi suksessivt. De som ikke søker etter lys, ganske enkelt, de vil forbli i mørket. Så enkelt er det. Gud alene vet hvem som forkaster, ikke søker eller tar imot lyset. Det er det Gud som vet. Men han sier et godt tre bærer god frukt, og et dårlig tre bærer dårlig frukt. Så på fruktene kan vi kjenne dem, og vi skal hjelpe mennesker til å bære gode frukter, komme på plass i forhold til Gud. Hvordan kan vi vite at vi da tilber riktig? For vi kan være veldig opptatt av å passe på ikke gjøre det som er feil. 5. Mosebok 13. Herren deres Gud skal dere følge, og ham skal dere frykte. Hans bud skal dere holde, og hans ord skal dere lyde. Ham skal dere tjene og holde fast ved. Er ikke det en god tekst? Hva er det vi skal gjøre for noe? Gjør det Gud ber deg om. Forkynneren 12.13. Til sist kan det hele samles i dette. Frykt Gud og hold hans bud, det bør alle mennesker gjøre. Esekiel 20 sier det sånn. Jeg er Herren deres Gud. Følg mine forskrifter. Ta vare på mine lover. Lev etter dem. Hold mine hviledager hellige. De skal være tegn på pakten mellom meg og dere, så dere kan vite at jeg er Herren deres Gud. Hva er paktstegnet for noe? Tid. Hellig tid med Gud. Det er paktstegnet. Riktig tilbedelse er å elske Gud, og elske Gud er å lyde hans bud. 5. Mosebok 6. Du skal elske Herren din Gud av, og så har jeg streket under her, hele ditt hjerte, og av hele din sjel, eller liv kan det oversettes, og av all din makt, eller vilje. Disse ord og bud som jeg gir deg i dag skal du bevare i ditt hjerte. Du skal gjenta dem for dine barn, tale om dem når du sitter hjemme, når du går på veien, når du sitter på bussen, når du legger deg og når du står opp, bind dem på hånden som et merke og ha dem på pannen som en minneseddel. Skriv dem på dørstolpen i huset ditt og på portene dine. Guds bud, hans ord, skal være som et merke på hånd og panne. Det er Guds merke. Da skjønner vi hvorfor Satan er så aggressiv mot de som står nevnt i Åpenbaringen 12 og Åpenbaringen 14. Det er de som ødelegger hans plan. Åpenbaringen 12, som Katalin leste, fylt av raseri mot kvinnen, mot menigheten, gikk dragen av sted for å føre krig mot de andre av hennes ett, mot den som følger Guds bud og holder fast ved vitnesbyrdet om Jesus. Hvis du tillater at Gud forandrer deg, plasserer sin lov i hjertet ditt, så er du en sabotør i Satans øyne, og du vil få motstand. Men Gud er mektig. Åpenbaringen 14. Her gjelder det at de hellige står fast, så det er mulig at de hellige kan stå fast. De som holder seg til Guds bud og troen på Jesus. Hvis du lurer på hva du skal gjøre, klamre deg til Guds bud og troen på Jesus. Det er faktisk løsningen på det hele. Hvis du lurer på, er det fare for at jeg tilber feil? Hvordan skal vi tilbe? Hva skal vi gjøre? Vi er redd for djevelens lureri. Hold Guds bud. Hold fast ved troen på Jesus. Så vil du ikke la deg lure. Enkelt og greit. Er det kjekt med spioner? Er det kjekt med en åpenbaring som viser oss? Ikke la deg føre vill. Det er Gud som vet hva som skal skje før det skjer. Han har åpenbart det for oss for at vi ikke skal bli ført vill. Det var ikke et skummelt budskap, var det? Ble ikke så redd for det? Nei.
Vi vet løsningen. Jesus. Guds bud og Jesu tro er det som skal forankres i de hellige. Det som viser om vi er hans folk. Skal vi be sammen. Himmelske Far, vi takker deg for det du har åpenbart for oss i Bibelen. Vi takker deg for ditt ord, og at du forteller oss ting og advarer oss før det skjer, så vi ikke behøver å la oss lure. Vi ber Gud om at din hellige ånd må lede oss og påvirke oss, sånn at vi i alle ting kan formes etter deg og etter din karakter. Vi ber om lys, Gud, så vi ikke blir ført på avveier og ikke lar oss lure av verken djevelen eller oss selv. Vi ber om hjelp til å holde fast ved dine bud, din lov, ditt ord og deg, Jesus. Så vi ber om kraft og styrke til å bli stående i den tiden vi lever i. Og vi trenger hjelp av deg for å bli akkurat det som du har planlagt at vi skal bli. Derfor velger vi i dag, Gud, hver enkelt av oss, vi legger våre liv i dine hender og sier, form oss, hjelp oss til å være ydmyke, så du kan prege oss med deg. I Jesu navn. Amen.